God morgen, alle, alle sammen. Klokka nå 8:30, og jeg skulle gå ut og ta noen bilder. Det var helt sinnssykt hvor fint det er. Det er 20 grader, og klokka 8:30. Det er sånn, jeg trenger ikke ha på meg genser i gang. Det snør litt, men det er himmelsk. Vi har egentlig på vekkeklokke til sånn litt før 9. Men jeg måtte bare gå ut og ta bilder, for det er helt himmelsk hvor fint det var her. Fjell og... Nei, det var... Det er liksom... Der er sol. Der er drittvær borti, så jeg måtte nesten bare utnytte drittværet vi har her. Nei, det finværet som var her. Så nei, det var bare helt himmelsk hvor fint det var. Det var egentlig bare det jeg skulle oppdatere dere om. Jeg søver ganske lite egentlig. Det har vært helt forferdelig å søve i biler, kan man si. Så ja, men vi lever videre, vi lever videre. Nå skal jeg gå inn og ha på meg... Nå skal jeg gå og ha på meg andre sokker, tror jeg, fordi jeg har vært ganske bløt. Så ja. Ok, da er vi oppe på, hva heter det her? Jeg vet ikke hva det heter her, eller? Nei, men på et checkpoint til... Keiservalden. Keiservalden. Vi står rett med en sånn fin utsikt her, og ja. Turistene er, så tar jeg litt bilder. De tar litt bilder med telefonen dem da. Men ja, det er sol og 1 grader nord, tror jeg. Det var litt varmere i sted, når sola sto litt mer etterpå. Så ja, vi har egentlig ikke så mye plan. Klokka er nå... Så hørte du godt. 10:50. Og ja, vi har akkurat spist litt frokost, og så har vi hatt litt sightseeing gjennom Bodø. City med Mathias. Hvor går turen? Nå går turen til Flymuseet. Første gangen jeg har vært på det, så vi, ja, prøver. Da er vi ferdig på Flymuseet, gutter. Stemmer. Og hva er tanken? Det var dårlig. Dårlig? Det var greit. Det var spennende. Det var spennende, men det kunne vært bedre. Helt ok. Det var jo sivilgreieren innpå her, altså der det er vanlige fly og sånn, ikke? Ja, flysimulator og... Flysimulator og sånn. Det var stengt på grunn av opplysning. Så det var bare militærgreieren vi hadde, så... Shit happens. Så ja, da skal vi til Saltstrømmen etter hvert nå, og ta noen bilder. Da er vi på Saltstrømmen, og vi prøver å komme oss ned til vannet for å ta litt bilder av brua. Men det er litt, ja, litt terreng som ikke er det beste. Hva er det vi gjør nå da, Michael? Hva er det vi driver med? Nå driver jeg og tar en timelapse av brua og vannet, egentlig.
Da skal vi dra til Coop først. Og så skal vi ete mat. Og så skal vi hjem og se film. Eller hjem og hjem. Vi skal tilbake til hotellrommet og slappe av etterpå. Vi har logget og slappe av i en, ja, tre kvarter her nå. Og jeg måtte jo ha sovet litt rart. Så det var egentlig utrolig godt. Jeg har ikke hatt så veldig mye søvn i natt, så... Vi er på toppen av Scandic-havet og ser ut over hele Bodø. Og... Vi er på toppen av havet, gutta! Scandic-havet. Og det er iskaldt, for å si det sånn. Jo, Mathias, det er iskaldt. Åh, nei. Vi skal bare brife litt med litt sånn utsikt her, så skal vi gå inn igjen, for det er frys som et svarte.